Few moments later. Nå er vi ferdig hos fysioterapeuten. Fikk gitt at det er ikke noe superalvorlig, men det er mest sannsynlig selvfølgelig noe på treninga som har trigget der. Da. Så jeg har fått noen øvelser som jeg skal gjøre de neste 2-3 ukene. Så skal jeg hit neste tirsdag. Men jeg har trening senere dag, den fikk jeg lov til å være med på, for den er ganske rolig. For vi skal trene ut. Alt er stengt på grunn av koronaviruset. Nå skal jeg bedre kjøpe. Det er en tripod til GoPro som kommer i neste uke, så det skjer noe. Du kan ha ikke så flytende i vannet. Det er flyt i vannet. Det er nice da. Men her, nei, der er travel kit, ja. Men hvor er short inn da? Ikke sette meg tom for den. Few moments later. Fant ikke det vi skulle ha, så nå turer vi bare over til XXL og så... Og vi håper at de har det der. Wow, der står det abonnert til Kasper Nebel, jo. Gjør det da. De tar den ut for deg. Okay. Der står det abonnert til Kasper Nebel. Da må du ikke gjøre det. Vi hadde på siste butikken, så nå skal vi tilbake til skolen og ha 2 timer skole, så det blir artig. Kjempeartig! Coming in, flex, I just wanna win, LA BB, who we running with, 2-2-3-3, I'm on 10 again. State your name. Bib been dope on flame. I just switched the lanes. Damn me game. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass. Slab on everything. Swimming, you shaking away. Cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses. I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it. I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win, LA BB, who we running with, 2-2-3-3, I'm on 10 again. Pump up the action, bitch, I'm active. If he never heard of being dope, he just napped. Jeg har vært på skolen bare i en time. Faktisk, det er litt tullet. Vi var bare en time, men... Ja, kom. Senere dag så er det en trening på øya. Så jeg kommer sikkert til å bare legge inn et klipp til høyre eller noe sånt. Vi har i hvert fall sprint. Skal kjøre sprint i dag. Jeg skal sikkert kjøre noe annet på grunn av lysken. Men skulle bare gi en update. Det er fredagen. Så skal Kasper til Vassfjellet på søndagen. Så vi kan bare gå direkte over til søndagen. Hva gjør du her da? God morgen. Jeg sønner jeg skal en tur til Vassfjell etterpå. Men nå skal jeg starte dagen med frampen min yoga, så bare bli med. Vassfjellet, så bare bli ferdig med deg, så kan vi bare snakke når jeg er på gjennomklartet, og at vi skal stå på ski. Vi gjør det. Down, yeah.
endelig kom vi inn. Måtte stå i kø i 30 min for å komme inn på parkingsplassen. Men nå kom vi endelig inn, klokka er 2 akkurat. Så da bare snurrer vi en b-roll av at jeg kjører. Skal prøve å finne litt med det gamle GoPro-et også. Da var da første vloggen i 2021 unnagjort. Kommet hjem fra Vassfjellet. Filmet litt med det gamle GoPro. Jeg får nytt GoPro på onsdagen eller torsdagen, sånn som jeg vant i giveawayen fra forrige vlogg. Og jeg skal jo i Vassfjellet neste uke også, og da blir vi å teste det nye GoPro-et, hvor vi da også lager en sammenligningsvideo fra da jeg var i Vassfjellet nå, og da jeg filmer neste uke. Så da håper jeg at du likte ukas vlogger nå. Legg igjen en like og abonner på kanalen vår. Vi setter utrolig stor pris på det. Så da snakkes vi neste uke. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going